Vi regner om farten til meter per sekund, og får at 36 km i timen er det samme som 10 meter per sekund. Så bruker vi formel for kinetisk energi, og setter inn de kjente størrelsene. Formel for kinetisk energi er at EK er like en halv MVE-an, og da får vi en halv ganger 80 kilo ganger 10 meter per sekund opphøyd i an. Det blir 4000 joule, som er det samme som 4,0 kilojoule.